Dette er en veiledning på hvordan du kan søke NAV hjelpemiddelsentral på Lingid sine lese- og skrivestøtteverktøy. Først går du inn på lingid.no. Deretter trykker du deg inn på søk NAV. Og her kan du se at for å kunne søke NAV hjelpemiddelsentral må du ha dokumentasjon på spesifikke språkvansker. Lenger ned finner du alle artikkelnumrene til våre verktøy som du kommer til å ha bruk for senere i søknadsprosessen din. Her kan du også se at hver pakke som du ønsker tilgang til har forskjellige artikkelnumre. Søknadsskjema finner du her. Og det søknadsskjema du skal bruke er søknad om hjelpemidler til kommunikasjon. Deretter trykker du send på papir. Og da er søknadsprosessen allerede i gang. Dersom du har noen spørsmål, så send gjerne en mail til support@lingid.no.